Hei, kan jeg spørre deg om noe? Hei, Sand, kan jeg spørre deg om noe? Ja. Det går det videre, for skjønner, det er noen jeg leder etter. Ja. Altså noen venninner nå. Ja. Så skulle hun gå en skogstur, skjønner du? Ja. Opp der i heia. Går det videre skogsvei opp der, vet du det? Jeg er helt usikker egentlig. Ja. Det er ikke så mye egentlig. Å nei, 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 nei. Det er ikke så å gå på tur så mye, men... Å nei, nei, akkurat. Jeg forstår det. Jeg forstår det. Nei, men da får jeg se. Da får jeg bare ringe til henne da og høre med henne. Hvis hun har tatt bilen ned dit, så... Ja. Kan det være at du ser liksom en parkerplass eller noe? Ja, det kan jo også. Ja, men det er kjempefint ut. Takk skal du ha. Ja, ha det godt. Hei.